20 politiske filosofer av Gunnar Fredriksson. Karl Marx' berømte uttalelse om at filosofenes oppgave er å forandre verden står som motto for denne boken, som inneholder essays som blant andre venstre-teoretikere som Marx og Mikael Bakunin, konservatismens far Edmund Burke, feministen Marie Wollstonecraft, nazisten Alfred Rosenberg samt moderne tenkere som Edward Said, Martha Nussbaum og Nobelprisvinneren Amartya Sen. For å lese mer om boken, klikk linken under.